oppgave er å være anleggsleder og skal holde styr på alle som her og ivareta framdrift og sikkerhet og passe på at ting skjer sånn som vi har forutsatt og at kvaliteten på det vi gjør blir riktig. Så må vi prøve å få alle til å bli et team og jobbe mot et felles og samle mål. Ja, hvis vi tar kåren i seg selv, da, som er hotell- og leilighets- og kontordelen, den er ca. 650 kvadrat i fotavtrykk, og så blir den 81 meter høy opp på toppen på pergolaen, over 18 etasje. Det høyeste trebygget i verden i dag står jo i Bergen, og det er også Moelven som har satt opp. Nå blir jo dette her en del meter høyere, så blir det ny rekord da, i trebyggeri. Det som er høyest i verden nå, det er bygget i Bergen. Og nå skal det til Østlandet.